du har jo sagt at det du utretter for mennesker, det naturlig og ikke noe overnaturlig. Mener du at denne gode kraften finnes i alle mennesker? Ja, den finnes i alle mennesker. Og folk spør meg hvordan får du til dere? Og kan si at hvert endeste menneske som vært borte og skulle helbrede, så jeg leser i bønn i stillhet. Og oftest den bønna alt står i Guds valrom. Det han vil, det gjør han som. Av Guds nåde til Guds ære, evig glade skal du være i Jesu navn. Det hele leste av stillhet. Og det gjorde man nesten... Jeg kan ikke heldre folk uten å lese bønn. Og det tror jeg at det er åndsmakten som dirigerer alt. Skulle jeg si at nå skal de helbrede uten å tenke på kristendommen, så har det ikke vært noen ting. Det må jeg si til slutt. Sånn er jeg.